Og det jeg har lyst til å lage da, er kylling på boks. Og i og med at du har et meksikansk måltid, så tenkte jeg å spice den opp litt som the Mexican way. Og her har vi da en deilig fersk og rå kylling, og da får du da det saftige resultatet. Og vi starter med litt olivenolje, som vi har både på og litt inn i fuglen. Sørg for at oljen får spredt seg over hele kyllingen. Det er så viktig at vi grunnkrydrer med salt og pepper. Ganske rikelig med det. Det er viktig å få både salt og pepper og krydder inni fuglen også. Når vi da kommer til den meksikanske krydringen, skal vi bruke litt av hvert. Vi skal ha paprikapulver. Vi skal ha spisskummen. Korianderfrø som er malt. Bitte litt rann med fennikel. Nellik. Og for å få litt spice, så kan vi også bruke litt cayenne. Og chili flakes. Og det er egentlig bare å sørge for at alle krydderne blander seg godt over hele fuglen, både på inn- og utsiden. Når vi har mettet fuglen med tørre krydder, skal vi også ha litt ferske krydder inni. Da tar vi litt koriander, men bare på innsiden. For her inne vil det liksom dampe og syde. Og vi skal også ha et hvitløksfett, som vi bare knuser på benken. Bare gni her på innsiden, så at det kan være med å aromatisere. Vi skulle lage kylling på boks, og da trenger vi en ølboks. Og du trenger bare halvparten av ølen, så det må du drikke. Så klipper du av toppen på boksen. Oppi boksen her nå, så tar vi enda mer krydder, og gjerne mer av det ferske, så godt med koriander. Du kan også ha et par hvitløksfett. Vi skal ha litt lime. Så tar vi da, setter boksen over her. Sånn, når høna er trygt plassert på boksen, så er den klar til å gå enten på grillen eller inn i ovnen. Grilles på indirekte varme, så de ikke har kull rett innunder, i ca. 1,5 til 2 timer, avhengig av størrelsen på fuglen. Og det samme egentlig i ovnen også, på 190 grader, 1,5 til 2 timer, til den er nydelig saftig og sprø. Og her, Samantha, her har du høna som veit å feste the Mexican way. Arriba!